er det jul i en møblerte stue med piano. Ja, det hette seg jo det i gamle dager at et hvert kondisjonert hjem skulle ha et pianoforte. Men det var jo veldig få som kunne spille på de, så det er jo derfor når folk forbinder den gamle, fine spillettlyden, så er jo ikke det fordi at det skal være sånt, det er jo fordi det er så surt at det har aldri blitt stemt noen gang. Og dermed så ble det den type lyder som folk ofte minnes disse høytidene med. Her inne er det jo litt mer glitter og stas. Du ser forskjell på dette og på fiskerbondens stue. Det gjør det, og det er jo dessverre sånt både i museumsverden og på historiefeltet at det er seierherren som skriver historien. Og fiskerbonden blir ofte glemt, mens det vi ser her er jo store deler av tradisjoner som vi fremdeles har i dag. Og det som skjer på 1870-tallet er det at masseproduksjon og takket være den industrielle revolusjonen så kunne de lage, produsere i langt større tempo og langt større grad enn før. Og dermed begynte overklassen å fylle hjemmene sine med det mest utenkelige ting og pynt og alt de kunne komme over. Og denne tida her, det er jo en fantastisk tid når man ser tilbake på 1870-, 80- og 90-tallet. Fordi at det var jo da det moderne samfunnet vi lever i, konsumersamfunnet, startet. Men det er jo en tid vi kan se tilbake på å ikke være så stolt over. For klasseforskjellen hadde aldri vært større. Polene hadde aldri vært lengre fra hverandre. Og det var ikke flertallet som hadde det sånt som dette. Det var det ikke. Men det er et barn av si tid som er viktig å ta med seg og vise hvordan de feirer jul. Og her er det da et flott pynta juletre med munnblåste glassornamenter, og der er julegaver under treet og flotte ting, og det var jo ikke vanlig, så arbeidsstanden, det var forbeholdt overklassen. Hva fikk de i julegavene? Det kunne variere, det var alt fra klær til smykker til håndarbeid. Det er det mest utenkelige egentlig, alt slags, det de hadde lyst på. Og det var jo, når vi ser tilbake på denne tiden, så var det jo da, takket være masseproduksjon nå, så begynte de da å starte opp for eksempel dette med å sende julekort. Og her ser vi jo da et av de eldre årgangen med julekort. Og vi ser en flotte krybbe her, som er da er lagt i papir. Den nærmer seg 100 år nå. Og da begynte de rett og slett å produsere opp disse egne tingene, egne nisjeting, som var forbeholdt jul og høytidsfeiring. Og folk omfavnet det varmt, og begynte å sende kort og sånne ting. Og mye som er her, liker vi jo ennå. Ja, det henger i. Det er jo et program på svensk TV som heter Det sit i veggene, og det er mye samtidig. Og vi holder jo på en del av disse tradisjonene fremdeles. Men nå i dag så er det jo slipt ned og tilpasset det moderne samfunnet vi lever i. Så de sterkeste religiøse aspektene og sånne ting, det er jo begynt å falle litt ifra. Og dette her med at en skulle, det har jo vært nevnt tidligere, dette med at en ikke skulle fære ut og reka på første juledag, og at den, ja, måten de feirer på, det var ganske strengt, og det var religion som var i fokus. Men i dag så er det jo mer gått over til å bli at familien samles rundt et godt måltid og utveksler gaver og sånt. Og hvis du da spør unger eller unge folk i dag, hva er julens budskap, så er det jo mange dessverre som ikke kan svare på det spørsmålet. Det kunne de før, og leste gjorde de jo. Julehefter, her ligger brillene, her drakk de kaffe. Ta oss med litt rundt salongbordet. Ja, salongbordet, det var jo der det skjedde. For før i tida så var jo den sosiale arenaen hjemme, det var rundt salongbordet i stua.
Mens i dag så har vi jo et fjernsyn, en sofa, et bord og pang. Der setter du deg ned og rett på fjernsynet. Men de hadde det ikke før, og dermed så holdt de da samtalen gående på et langt større sosialt plan enn hva vi gjør i dag. Og da gikk en på julevisitt til hverandre for eksempel, og da samles en rundt salongbordet og nøyt kaffe og småkaker, og så holdt en da praten gående, den gode samtalen. Og det var jo hovedfunksjonen til salongen. Det var en plass der folk møttes i finere anledninger. Hvis du, Stig Roar, som vet så mye om jul i forskjellige epoker, skulle velge deg en tid å feire jul i, hvor hadde du vært da? Da hadde jeg valgt jul tidlig på 90-tallet. For det er de julene jeg vokste opp med. Og jula, den er jo i stor grad for ungene. Og mange av mine kjekkeste juleminner, de har jeg fra jeg var liten. Og de holder jeg varme hele tiden. Dere har stemt pianoet. Har du en sang som passer til et gammelt piano, en julesang? Ja, det må jo være Deilig av jorden. For det er jo en av de eldre vi har. Og dette gamle hammerklaveret her, det er jo snart 160 år, det er jo, så det er jo ikke noe ungdom, men det er fremdeles lyd i det.